Velkommen til dette webinaret om vindkraft, der vi spør om det finnes akseptable prosjekter for vindkraft. Jeg heter Anne-Karin Sæther og prosjektleder i Norsk Klimastiftelse. Klimastiftelsen har lagd det webinaret her til lokalpolitikere og andre som kan ha nytte av informasjon om situasjonen for vindkraft i Kommune-Norge. Du skal få møte to ordførere som dras mellom ulike hensyn og høre hvordan de håndterer det de står i. Og så har vi også med Miljødirektoratet og Naturvernforbundet Hordaland. Vi håper at det du får her kan være nyttig, uansett hvor du står i vindkraftdebatten. Norsk Klimastiftelse har en nettside som heter tilnull.no, der vi legger ut tall og fakta om veien til null utslipp i Norge. Norske klimamål sier jo at vi skal kutte minst 55% av klimagassutslippene til 2030, og utslippene skal være nærmere null i 2050. Så langt har vi kuttet rundt 9%, så vi har en stor jobb foran oss, som skal gjøres på relativt kort tid. Halvparten av energibruken i Norge er fortsatt fossil. Selv om nesten all strømproduksjon er fornybar, så bruker vi mye fossil energi innen transport, i industrien og oljebransjen. Noe av den fossile energibruken kan reduseres gjennom smartere og mer effektiv bruk av energi. Vi kan la være å bruke så mye energi, men det viktigste grepet for å nå klimamålet er å erstatte fossil energi med fornybar energi. Så for å kutte klimagassutslipp trenger vi mer fornybar energi. Og landbasert vindkraft er en moden klimaløsning, men motstand er stor, blant annet på grunn av naturødeleggelser. Ifølge undersøkelsen Norsk Medborgerpanel er nå 1 av 5 nordmenn svært uenig i utbygging av vindkraft på land. Og totalt sett er det flere som er mot enn for vindkraft på land. Vi ser det er 46% nei her. Så dette er et tema som på ingen måte er lett for folkevalgte, som har ansvar for både klima og natur, og for samfunnet som helhet. Ifølge Miljødirektoratet er vindkraft på land nødvendig for at Norge skal nå klimamålet, men hvorfor er det slik, og finnes det vindkraft som vi kan leve med? Det skal vi snakke med øverste sjef i Miljødirektoratet om. Velkommen hit, miljødirektør Ellen Hambro. Tusen takk. Kan vi gå rett på sak? Hvorfor trenger vi mer vindkraft på land? Hele klimautfordringen handler om å kutte fossile utslipp både i Norge og i verden. Og du viste den figuren. Nesten halvparten av det totale energiforbruket i Norge er fossilt. Sånn at det å få tilgang til mer fornybar kraft er en akilleshæl, er en absolutt forutsetning for å nå klimamålene, både i verden, men også i Norge. Vi leverte en rapport til departementet for et par måneder siden for å belyse hvilke tiltak kan man gjøre for å kutte utslippene i Norge med 60% fram mot 2035. Og da har vi også beregnet hvor mye kraft trengs for å nå de få til de kuttene, og da viser vår analyse at man trenger opp imot 43 nye terawattimer innen 2035, 27 terawatt innen 2030. Så det er ingen tvil om at Norge har behov for mer kraft hvis vi skal klare å kutte utslippene våre. Men må det være vindkraft? Er det ikke mulig å kjøre på med mer solkraft, med mer batterilagring, eventuelt også kjernekraft? Det er som du sier at det er viktig å energispare og energieffektivisere, og der er det et potensial både hos oss forbrukere, men også industrien, og det jobbes det med, og NVE har laget en strategi for det. Og det kan gjøres noe på vannkraft, men det aller mest aktuell vannkraft i Norge er bygget ut allerede, men det kan bidra litt grann. Solkraft på grå arealer og på tak er veldig bra, og det vil bidra, men det er på ingen måte nok til å dekke hele behovet. På lang sikt så vil sikkert havvind være den viktigste bidragsyteren til mer fornybar kraft i Norge, men på mellomlang sikt så er det, som du sa, vindkraft på land. Det er moden teknologi.
Det er mye lavere kostnad enn å bygge vind til havs, og vi kommer til å trenge vindkraft hvis vi skal klare å kutte klimamålene våre, kutte klimagassutslippene våre. Ja, men mange tar opp kjernekraft for tida. Kan løsningen ligge der? Altså, Norge har ikke noe erfaring og kompetanse med kjernekraft, så er jo det en politisk diskusjon, men det alle sier er at det vil ta lang tid. Hvis vi skal begynne med kjernekraft, så vil det neppe være oppe og gå før i 2040-2050. Og så vil man fremdeles ha utfordringen med lagring av kjerneavfallet i et evighetsperspektiv. Sånn at å tro at kjernekraft kan løse det kraftbehovet vi har i Norge for å kutte klimagassutslippene våre, det blir feil. Men på lang, lang sikt så kan det hende at det kan være. Og det er et politisk valg om Norge skal satse på det. Så det du sier er at vi trenger vindkraft både med tanke på 2050-målet vårt og 2030? Ja, det tenker jeg er helt nødvendig. Det er klart at på lang sikt, fram mot 2050, så kan det godt hende at vindkraft til havs både har blitt, at man har kommet lengre, at kostnadene har gått ned, men det er veldig lenge til 2050. Norge har sagt at vi skal halvere klimagassutslippene våre fram mot 2030. Vi kan ikke sitte og vente på noe kraft som kommer langt fram i tid. Vi må gjøre noe nå for å kutte utslippene, og da mener vi at vindkraft på land er en veldig viktig del av løsningen. Og hvilke type prosjekter er akseptable vindkraftprosjekter, slik Miljødirektoratet ser det? Altså, vi har sagt at vi mener at det kan, til tross for at vi har ansvar for både klima- og naturutfordringen, så sier vi at vi mener det kan bygges mer vindkraft i Norge med akseptable konsekvenser for natur. Og den nasjonale rammen for vindkraft som NVE har laget for noen år siden, den samarbeidet de tett med oss om. Og den ble jo misforstått som en utbyggingsplan. Det var egentlig en ekskluderingsplan. Hvilke områder bør man ikke ha vindkraft i? Og da ble alle våre overordnede viktige miljøhensyn ivaretatt. Altså verneområder, nasjonalparker, viktige villreinområder, viktige fugletrekkområder og sånn ble ekskludert. Sånn at, men så må man jo selvsagt på de konkrete stedene hvor man vurderer å bygge vindkraft, ha gode konsekvensutredninger og sørge for at man unngår den særlig verdifulle naturen. Ja, så det er ikke bare grått areal dere tenker er akseptabelt. Det er også steder der du kan være nødt til å bygge ned natur. Det er selvsagt viktig å utnytte det vi har av grått areal, altså allerede ødelagt natur. Men der hvor det blåser mest, det er ikke langs veiene og der hvor det har vært gamle industritomter. Og dessuten er de grå arealene samlet sett trolig for små til å dekke det vindkraftbehovet. Så vi tror at man også må akseptere at det kommer noe vindkraft ut i naturen. Og da er det selvsagt viktig å unngå den aller mest verdifulle naturen. Og at vindkraftanleggene bygges på en måte hvor det gjøres mest mulig skånsom og gjøres minst mulig inngrep i anleggsfasen. Ofte er det jo veiene for å få satt opp disse vindmøllene som lager aller mest sår, så det er viktig at utbyggerne gjør det på en så skånsom måte som mulig. Hvor setter dere grensa? Hva er det man absolutt ikke bør tenke på å bygge i? Hva slags områder er det? Altså, det er jo ikke vi som setter en grense, men jeg vil si at vi har et rundskriv som heter noe så usexy som T216, ja. Men det er et rundskriv fra Klima- og Miljøverndepartementet, som er i og for seg til statsforvalterne sin innsigelsespraksis, men den tydeliggjør hvilke miljøhensyn er det som skal tas i arealplanlegging, og hvor er terskelen. Og det er et nyttig veiledningsmateriale også for kommunene i all sin arealplanlegging, herunder når man skal planlegge for eventuell vindkraft. Så det tydeliggjør de hensynene. Og det er også sånn at staten i sin veiledning til kommunene for arealplanleggingen gjennom statlige forventninger, nasjonale forventninger, statlige planretningslinjer og rundskriv, så står det blant annet at det skal legges til rette for mer energibruk i kommunene, særlig i tilknytning til der det er kraftkrevende næring, og at kommunene bør legge til rette for mer fornybar energiproduksjon og avklare behov for areal til vindkraft og solkraft.
Jeg tenker at når kommunene har fått en så sterk rolle i planleggingen av vindkraft som de har fått gjennom den endringen i plan- og bygningsloven, så har jo også kommunene fått et betydelig ansvar for å bidra til å nå nasjonale mål. Ja, den veilederen som du nevner der, den skal vi legge ut på nettsida vår i tilknytning til det webinaret her, en lenke til det. Men avslutningsvis, hvilke råd har du, om du har noen flere? Du har jo allerede gitt flere, men hvilke ting bør lokalpolitikerne tenke på når de skal vurdere for og mot et vindkraftprosjekt? Man bør jo se den totale arealbruken i sammenheng. Altså når vi ser på hva er planlagt areal i Norge framover, både etter plan- og bygningsloven som ligger i kommunale planer, men også det som ligger når det gjelder skogsbilveier og når det gjelder planer som NVE har på sitt bord. Og da ser vi at det er planlagt nedbygd mye mer natur til flere fritidsboliger enn det som ligger på bordet til søknadsbehandling hos NVE til vindkraftprosjekter. Og det er jo et tankekors da, synes jeg. Vindkraft er nødvendig for å nå klimamålene, og enda flere hytter er kanskje ikke akkurat like nødvendig. Så det å føle det medansvaret, og ikke bare, det er litt et gammelt uttrykk som heter leve Toten skit i Norge. Og hvis alle kommuner tenker sånn, så når vi ikke klimamålene våre. Og det har vi forpliktet oss internasjonalt til å gjøre. Så jeg tenker at kommunene bør være på offensiven og vurdere hvor i vår kommune har vi areal som kan egne seg. Og det kan være nyttig å se på de gamle kartene som ble laget i forbindelse med nasjonal ramme. Og vi har også veldig mye faktainformasjon, geografisk faktainformasjon om Norge. Vi har en base som heter Naturbase. Der kan kommunene gå inn og finne sine arealer og se hvor det er særlig verdifull natur som man bør søke å unngå. Så min oppfordring til kommunene er å se den totale bildet av Kongeriket Norges utfordringer og vurdere hvordan kan min kommune være med på å bidra til at vi kutter utslippene. Og det handler om mer enn elbiler til hjemmesykepleien, liksom. Det handler også om å være med på å bidra til at vi får nok fornybar energi. Tusen takk. En veldig klar oppfordring der altså. Tusen takk til deg, Ellen. Takk skal du ha. Nå skal vi få inn den første ordføreren som står midt i en vindkraftsak, nemlig May-Linn Osland, som er ordfører i Gulen kommune i Vestland fylke. Ja. Velkommen. Takk. I deres kommune så gikk alle partiene til valg på at dere ikke vil ha vindkraft i fjella deres. Men med deg i førersetet som ordfører så har kommunen gitt grønt lys for et vindkraft på grått areal. Hva er det snakk om, og ikke minst hvor er det snakk om? Det er snakk om en testturbin, av havvindtestturbin. I Sløvåg industriområde, som da ligger i Fensfjordbassenget. Ja, som vi en, ser det her. Ja, som er en del av Fensfjorden, som er faktisk Nord-Europas nest mest trafikerte fjord. Med store skip da. Så det er ganske naturlig at denne diskusjonen kommer opp her hos oss i dette området, tenker jeg. Så, ja. Og som vi ser, det her er jo et veldig nedbygd areal. Ja. Kan trygt kalles grått. Ja, det kan det. Absolutt. Det er også et regulert areal. Det har vært regulert helt siden 70-tallet, men det har kommet flere reguleringsplaner oppå hverandre og inntil hverandre de siste årene. Den siste vedtatte reguleringsplanen, detaljreguleringsplanen, var godkjent i 2018. Og da ble det også regulert for vindmøller i dette industriområdet. Ja, så det ligger allerede til rette for det. Ja, det gjør det. Men den er jo fryktelig stor, den vindturbinen som det er snakk om her, som skal testes hos dere. Ja, den, det er han. Ja. Han er det, men når vi ser på andre steder i verden, der de bygger vindturbiner som er ment for land, så er de allerede opp mot 250 meter, ja. Som er
ment for land. Men så det her jo en havvindturbin som skal testes. Derfor den pittelitt lengre og skal stå på land fordi at de testparametre og de tingene som skal testes kan ikke gjøres ute i sjøen. Ja. Så det grunnen til at det en så stor turbin som en havvindturbin kommer på land hos oss. Ja, ja, for kanskje. Det gikk jo ikke intuitivt, nei. Men den har da en tårnhøyde på 150 meter, ser jeg, og en totalhøyde på 275 meter når et blad står rett opp. Og det er over dobbelt så høyt som Oslo Plaza. Ja. Veldig høyt. Ja, det er veldig høyt. Men vi har jo allerede kraner der i dag, som står og når vi i fjor satt sammen noen turbiner for Hywind Tampen, så var det kraner som var så høye. Ja, nettopp. Så jeg tror det blir noe som man blir vant til, rett og slett. Ja. Så. Men hva har du å si til de som er sterkt kritisk til denne vindmølla, som sier det vil bli mye støy og uro? Jeg skjønner at folk er skeptisk og bekymret, og at dette her er noe som er nytt. Da blir det veldig stor uro, for det er nye ting. Det er skummelt, rett og slett, og det gjør kanskje litt vondt. Men fra nasjonalt da, så har vindkraft mye strengere støynivåføringer enn det de for eksempel har med trafikert motorvei. Trafikert motorvei er jo mye høyere støy fra enn det en vindturbin eller vindpark vil være. Og så har vi i tillegg i Gul kommune da, når vi sendte vårt merknadssvar til NVE, så har vi også lagt enda strengere føringer på, eller ikke føringer, men anmodninger, hva heter det? Ja, ja. Men det har dere bedt om i høringsvaret deres? Ja, til, så det håper dere NVE tar hensyn til? Ja, til å faktisk gjøre det enda strengere. Ja, nettopp. Fordi at vi prøver å etterkomme disse som er kritiske, og de som vil bli berørt nærmest. Sånn, for vi vil jo helst at alt skal bli bra, men vi vet at det er jo kanskje ikke så lett å få det til. Kunne du selv tenkt deg å bodde i nærheten? Jeg hadde ikke hatt problem med det. Nei. Nei. Så det, jeg har bodd i nærheten, jeg bodde studert i Trøndelag. Ja. Så jeg Og det var ikke så strenge føringer. Nei. Men kommunestyret var ganske delt. Ikke helt på midten, men sånn 9-12. 9-12, ja. 12 for det. Ja. Hva tenker de som er for, hva tenker dere at kommunen kan få ut av den vindturbinen? Vi tenker at vi skiller mellom, dette er ikke en park. Så det er to forskjellige ting, for vi er ikke park, vi har en turbin, og denne turbinen skal komme inn i et industriområde som allerede er her og eksisterer. Og den strømmen og det som produseres inni denne her, skal da være med på å lage grønn arbeidskraft innad i de bedriftene som er der i dag. Så gjør at de får noen fortrinn litt lengre fremme i løypa her, til å bli utvalgt til forskjellige store prosjekter i fremtiden. En konkurransefordel, rett og slett. Ja, så det er konkurransefortrinn, rett og slett, som gjør at vi klarer å... En turbin genererer ikke arbeidsplasser, mer enn en til kanskje fire. Men den turbin, akkurat denne her, vil være med å bevare de arbeidsplassene som vi har, fordi at disse bedriftene nå blir for fortrinn da, i fremtiden, i forhold til å være grønne bedrifter, og de får grønne maskinparker, og da har de et fortrinn senere i konkurranseverden. Alt skal merkes og labeles. Og, Men har du noe å si for klima? Totalt sett. Akkurat denne her, altså ja, alle munner drar jo. Så du kan ikke si nei, men du kan ikke, om det vil merkes i India, det gjør det jo sikkert ikke. Men når vi vet at Mongstad, som ligger rett over fjorden hos oss, som er Norges største utslipp på CO2, så må jo vi prøve å gjøre så godt vi kan i vårt område da. Så, og vi har jo et kjempe mulighet til å bli et grønt område, for i Sløvåg er det snakk om en vindturbin, som kan gjøre at maskinparker og alt går over til elektrifisert. Så har vi kanskje et ammoniakfabrikk, som kanskje grønn ammoniak på andre siden av fjorden, og blå hydrogen på Mongstad. Så vi har absolutt et kjempestort potensial til å påvirke egentlig klima. Da. Ja. Så. Og Gulen kommune er da blant de første kommunene som har en vindkraftsak i prosess.
etter at energiloven og plan- og bygningsloven ble endret sommeren 2023. Så nå den kommunale råderetten styrka, og Norges vassdrags- og energidirektorat, NVE, de kan ikke gi konsesjon til landbasert vindkraft før kommunen har fattet et planvedtak. Det er rett. Og det primært i form av en områderegulering. Mm. Så hvor vi nå i prosessen? Dere har støttet at det sendes en konsesjonssøknad, stemmer det? Ja, ja. Vi har, NVE fikk første søknad fra GE, som de sendte ut på oppstart. Mm. Og GE er? General Electrics. Yes. Ja. Mm. Som da tiltakshaver og de som søker dette prosjektet. I samarbeid med Wergeland. Og de, så det, det har vært flere runder her. Sant? I 2023 så var han ute på oppstartsvarsel. Da kom det inn masse merknader. Men det som har vært mest storm rundt er den her merknaden som vi som kommune, der det ble 12-9, om vi skulle være positiv eller negativ som et svar til NVE da. Ja. Så vi har på en måte ikke vedtatt noe i vårt kommunestyremøte, men vi har sagt at vi er positive til at NVE kan gå videre og se på saken. Men NVE kan ikke si hverken ja eller nei, for vi som du sa har gjort et planvedtak der det er åpnet opp for en sånn høyde da. Ja. Og der holder vi nå på å endre plan. Og den ute på høring nå. Så vi, vi vet jo faktisk ikke helt hvordan den der blir. Vi venter jo på merknader. Den gikk vel kanskje ut nå på fredag som var. Og så har ikke vi... Så det er der vi egentlig står i, og nå skal vi bearbeide alle merknader vi har fått. Når denne her planen har vært ute på høring. Nei, planendringen er på høring da. Ja. Men blir det til at vi skal være negativ og si at ok, på grunn av alle merknadene, så ønsker vi ikke å endre plan. Med andre ord, vi ønsker ikke å ha en sånn høy turbin hos oss. Så kan ikke NVE gå videre. Ja. Så dere kan fortsatt si nei? Vi kan si nei, helt frem til målstreken. Ja. Og det er det som er veldig viktig, at for planprosesser er ganske overveldende og vanskelig å forstå for den enkelte. Altså sånn for folk, for meg også, men nå er jeg veldig heldig, jeg har jobbet 6 år i plan. Ja. Eller, så i begynnelsen var det veldig vanskelig å forstå hvor mange runder du faktisk skal igjennom. Og så likevel er ingenting avgjort før helt på slutten. Ja, viktig å vite. Ja, så det er en lang prosess, og det er en grunn til at det går alltid fra 1 år til 2 år med planprosesser og for å få det til. For dette er veldig mange ting det skal gjennom. Ja. Helt til slutt, har du noen råd til andre lokalpolitikere? Ja. Som får vindkraftsaker opp i kommunen? Ja, mitt klare råd er at ikke ta et prinsipielt nei. Jeg synes heller at vi skal ta enkeltsaker og gå gjennom de, fordi at verden og ting har endret seg de siste årene, som gjør at vi må tenke litt annerledes. Og vi har fullt mulighet til å si nei helt til målstreken. Og da er det veldig synd at det kan være mange ting vi kanskje går glipp av, fordi at vi prinsipielt sier nei, og ikke utreder ting. Så jeg tror mange kommuner som kanskje burde ha sagt ja til enkelt tiltak, eller i hvert fall burde sagt ja til utredningen, for så kunne si nei. Ja. For da vet man hva man eventuelt går glipp av. Mm. Så jeg, det er mitt råd, er å tørre å si ja til utredning. Ja. Ja. Så bra, da må du ha lykke til med arbeidet i Gulen. Ja. Og tusen takk for at du kom. Takk, takk for at jeg fikk komme. Neste gjest er leder i Naturvernforbundet Hordaland, Tom Skauge. Velkommen hit. Tusen takk. Du har jo også vært lokalpolitiker. Det har jeg. Så du vet litt om de avveiningene som lokalpolitikerne står i. Absolutt. Men nå har du Naturvernforbundet hatten på. Og hvor står Naturvernforbundet, i debatten om vindkraft? Det er ganske enkelt. På den måten at vindkraft og for så vidt annen kraftproduksjon som ødelegger verdifull natur, ønsker vi ikke å bygge videre ut. Det er det enkle standpunktet. Samtidig så er ikke Naturvernforbundet en fundamentalistisk organisasjon i betydning at ikke vi ser at dette er et ekte dilemma, nemlig med å få energi som er fornybar. Slik at i prinsippet så kan vi akseptere å være positiv til vindmølleproduksjon i områder som allerede er ødelagt. Ja, sånn, det,
vi snakket om her i stad med Gulen, der det et industriområde. Det et prosjekt som dere tenker akseptabelt? I Naturvernforbundet så har vi noen ganger ulike syn, tror det allerede. Vårt veget gode lokallag i Nordhordland, de motstandere av dette. I Hordaland og for så vidt sentralt vi mer åpne for dette. Vi ser at det krevende, men det 250 meter høyde, og helt sikkert vil påvirke noen av naboene, selv om de litt unna. Men vi har tenkt at dette et sted som ødelagt, og der det mulig å prøve dette ut. Så vi kommer ikke til å protestere mot dette fra resten av vår organisasjon. For lokalt går det motstanden på støy og det visuelle, eller det også naturhensyn inne der? Det vel særlig hensynet til naboene på dette, men det vår lokallag som da har markedsført dette bedre enn vi har gjort. Ja, jeg forstår. For Naturvernforbundet skriver jo på nettsiden si at ny fornybar energi må bidra til å redusere forbruket av fossil energi. Så dere ønsker jo noe fornybar energi. Det gjør vi, men vi mener jo det at disse anslagene om alt vi trenger er alt for store. Så vi mener at den aller viktigste og billigste strategien, det sparing. Så det en del utbyggere nå som får besøk, eller ute og besøker ulike kommuner. Og det sikkert både gode og dårlige forslag der ute. Et eksempel på et mulig prosjekt, det det som kommer opp her nå. Det et prosjekt som ikke på grått areal, men rett ved siden av. I Sarpsborg kommune, ved Rudskogen motorbane. Noen kjenner kanskje til den. Ikke vedtatt, men en mulig prosess. Hva tenker dere om denne type prosjekter? Altså, som sagt, prinsipielt så kan vi være med å samtale om prosjekter på natur som alt ødelagt. Dette høres ut som å være i grenselandet. Standpunktet til dette må jo selvfølgelig lokallaget vårt og fylkeslaget ta selv. Og så vet vi også det at det har vært mange forslag for eksempel om å ta opp vindmøller langs veier som allerede ødelagt. Der noen utfordringer også av andre typer, nemlig iskast fra disse her. Sånn at du kan tenke deg at det veldig bra å ha de langt ødelagte veier allerede. Men det du kan risikere, det at noen bilister eller busser eller andre får en isklump i hovedet om vinteren. Sånn at det et par andre risiki oppi her. Men akkurat det prosjektet der, synes det de lokale naturforbundene og lokallagene må ta stilling til. Du sa i sted at effektivisering det beste tiltaket, men det alene bidrar jo ikke til å erstatte all den fossile energien som vi trenger. Nei, altså Naturforbundet har laget en rapport som mener det at sparing og effektivisering kan bidra ganske mye. Så vi nok skeptisk til denne voldsomme presset på fornybar energi og grønne skifte, selv om vi klar over at denne balansen i dag bruker vi halvparten fossil, tross alt, så klart vi klar over at noen områder må få tilbud om bedre kraftleveranser. Det vi klar over. Så det må vi ta konkret, men vi vil ikke stille oss bak ropet om den enorme veksten i grønn energi. Jeg forstår. Hvor setter dere grensene da? Hva det som aller viktigst for dere? Nå når vi kjenner ødeleggelseskraften av arealødeleggelse. Tidligere vet vi mye om det som skjer med klima, og vi ser det jo hver eneste dag. Så det klart, alle forstår jo det at det en avveining her. Og noen ganger det et ekte dilemma. På den andre siden så vet vi at også klimaødeleggelse, altså det å ødelegge naturen, det ødelegger også klima. Så det ikke så lett å si på generelt grunnlag. Det vi vet det at vi må ta naturen på større alvor enn vi har gjort nå. Og nå har vi også skrevet under en naturavtale sammen med 195 andre land. Og den jo kjempekrevende. Vi skal beskytte 30% på land, 30% på vann. Vi skal restrukturere 30% av det vi har ødelagt. Ja, restaurere.
Restaurere, ja. Ja. Mm. Vi har jo en enorm jobb å gjøre, og EU har jo nettopp sluttet seg til deler av dette. I England har de laget krav til utbyggerne om at de skal ta ansvar for dette. Så vi, ja, takk begge deler, men nå er det kanskje naturen vi må ta større ansvar for enn vi gjort tidligere. Etterpå så skal vi også snakke med ordføreren i Høyanger, og der er det et, ja, det er en høylytt debatt, kan vi si, om vindkraft i fjellene der. Hva er det som er viktigst for Naturvernforbundet i den saken? Altså igjen, nå ligger dette litt utenfor mitt fylke, men vi har jo folk som jobber veldig hardt og er kunnskapsrike om dette. Så her er det jo de enkle prinsippene. Dette er jo et område som vil bli ødelagt. Naturområdet vil bli ødelagt ved vindmøller. Selv om det allerede er noen installasjoner av kraft, altså av vannkraft der, så mener vi at her må vi si stopp. Og det er jo et helt fantastisk naturområde her på Snøheia, som vi ikke har råd til å ødelegge. Og det som er spesielt med disse her enorme veiprosjektene og vindmøllene, det er jo det at det er så vanskelig å ta tilbake igjen naturen her. Men hvis man har kraftlinjer eller bygger noen veier, så kan det også restaureres senere, kan det ikke det? Altså, du kunne kanskje tenke deg det hvis det var bare disse her festene til vindmøllene. Og det er jo, kan jo være et argument for at vi kan tåle noen kraftlinjer, for eksempel, for de er jo i luften. Men disse veiprosjektene som skal til for å transportere de enorme rotorbladene, de er jo svære. Og de ødelegger jo naturen for alltid. Men hvilken anbefaling vil du da gi til ulike lokalpolitikere som får utbyggere på besøk eller sitter og skal vurdere vindkraftprosjekter? Hva slags retningslinjer ville du operert etter hvis det var du som bestemte? Altså, jeg vet jo at Norge har mange kloke lokalpolitikere som avveier mulige hensyn. Så mener jeg at vi har et ansvar for kommende generasjoner, og vi har et ansvar for de avtaler vi nettopp har skrevet under, og vi må ta vare på verdifull natur, fordi at det er som regel ingen vei tilbake. Så mitt råd vil være at de tar førevareprinsippet, og at de holder igjen på prosjekter som ødelegger natur for alltid, også i Høyanger. Ja, tusen takk til deg. Da skal vi videre her. Vi skal avslutte med en kontroversiell vindkraftsak, nemlig nevnte Snøheia, som er et potensielt prosjekt mellom Høyanger og Sunnfjord kommune i fjellet på den grensa. Vi har med oss ordfører fra Høyanger, Petter Sortland. Velkommen til deg. Takk. Takk for at du stiller. Du har tidligere vært en profilert vindkraftmotstander, men nå er du i tvil. Og du har sagt at det er et enormt dilemma. Kan du kort fortelle hvorfor det er snakk om vindkraft i fjellet i Høyanger? Ja, det er fordi at hjørnesteinsbedrift i vår hydroaluminium trenger mer kraft. Skal de bidra inn i det grønne skiftet med å avkarbonisere utslippene sine, så må de ha mer kraft enn det de har i dag. De har også planer om å øke produksjonen i Høyanger, tilsette mer folk, da trenger de mer kraft. Ja, og det er et område på 22 kilometer, 50 vindmøller eller vindturbiner. Det blir mye? Ja, absolutt. Det er ikke tvil om at det blir et inngrep som vil syne. Og det er jo der dilemmaet ligger. Vi har vel allerede hatt inngrep via vannkraft i vår i fjellet våre, og nå blir vi da stilt til utsikt for enda mer inngrep. Og det er jo her vi står da, i den der berømte spagaten som jeg har blitt omtalt eller har fortalt om litt selv, og ikke minst det dilemma som dette er i forhold til et lokalsamfunn der det er blitt bygd et nytt hus i Høyanger Tettstad siden år 2000, og der folketallet har gått ned med over 1000 mennesker de siste 20 årene. Så er det klart at dette samfunnet trenger ny giv, og det trenger ny tro på fremtiden, og det er jo i dette bildet dette er så vanskelig. Tror,
Er det sånn at det er en risiko for at hjørnesteinsbedriften skal måtte legge ned? Er det det du er redd for? Jeg er jo redd for det, ja. Fordi at i Hydro Aluminiumfamilien så er det 5 smelteverk langs Vestlands, på Vestlandet. Og vi er det desidert minste verket. Vi er 3 ganger så små som nummer 2 eller 3 og 4 i familien. Og det er vel ikke tvil om at selv om vi har en veldig god drift på metallverket vårt i dag, så sier det seg selv at med en kapasitet på 70 000 tonn i dag, og når storebror har over 400 000 tonn, så skjønner, tror jeg, de fleste at det er kanskje vårt verk som fort vil bli offret hvis det er snakk om å gjøre justeringer i kapasitet i Norge, på grunn av kanskje det som er fryktet mest, høye strømpriser, på grunn av at det blir mangel på strøm i markedet. Mm. Og disse vindturbinene som det er snakk om, de vil da ikke levere strøm direkte til Hydro, men gå inn på nettet, og så skal de få en god avtale for å være sikret strøm fremover. Er det det som er... Ja, det er mange som tror at det skal være en skjøyteledning mellom noen av vindmøllene og så rett ned i metallverket sin kraftstasjon, for å si det slik. Og det er jo det ikke. Det er jo å snakke om her å produsere strøm som vil gå ut på nettet, og så vil da Hydro som eier av den strømmen i lag med Eviny kunne lage seg kommersielle avtaler basert på det de leverer inn i nettet. Mm. Så det er jo behovet Hydro har for å eie og ha kontrollen på noe av strømmen her til gitte priser, altså forutsigelige priser som er konkurransedyktige. Det er det som er det hele dilemmaet her. Strøm vil det kanskje være nok av, men spørsmålet er prisen på strømmen, og når den utgjør mer enn 30% av det totale kosten til et aluminiumsverk, så skjønner jo alle at dette er vesentlig for lønnshemda til selskapet. Men må det være ny vindkraft? Kunne man ikke ha satset på mer sol, for eksempel, i området, mer energieffektivisering, batterier, geotermisk varme, andre løsninger? Hvorfor må det være vind? Jo, jeg heier på alle løsninger. Jeg og Høyang kommune har jo enstemmig valgt å melde oss inn i norske kjernekraftkommuner. Sånn at langt der fremme så ser jo vi også andre energiformer, andre energikilder som kan komme inn i det norske strømnettet. Jeg heier på alt som går på både effektivisering og økonomisering rundt det å bruke kraft. Men Hydro trenger å erstatte 28 terawatt, altså milliarder kilowattimer kraft allerede i 2030, og dermed så har ikke vi veldig god tid, og det blir sagt at vindkraft på land er det billigste og det som er lettest å få realisert, og så er jo hjertesukket at det blir jo ikke det, vi føler jo ikke at det er lett og at saken er lett på noe så helst måte, men vi har jo en hjørnesteinsbedrift, og den er vi dønn avhengig av. Mm. Men er du redd for at behovet blåses opp? Det kan jo være en risiko for at det ikke er så stort behov. Hva tenker du om det? Ja, jeg er en enkel person som ikke er tilsett i noe analytisk byrå, og jeg skal være veldig forsiktig med å si om det er noen her som overdimensionerer, eller som bløffer, eller lyger og så videre. Det er nesten umulig for oss å si noe om. Jeg tror på det Hydro forteller oss, for sånn er nemlig sammenhengen mellom en hjørnesteinsbedrift, en kommune, og en så viktig hjørnesteinsbedrift som Hydro Aluminium er. Jeg er ganske sikker på at 350 av 355 ordførere, hvis det er noe i landet vårt, er misunnelige på oss som har Hydro som hjørnesteinsbedrift. Det er jeg helt overbevist om, altså. Så vi er en symbiose, det er pytt og panne du snakker om, i alle fall i Høyanger. Ja, og så snakket du om spagat i stad. Det er vel sånn at politikerne i kommunen er omtrent delt på midten. En stemmes overvekt imot vindkraft foreløpig. Hvordan er ståa i samfunnet ellers?
Ja, altså det er helt rett. Det er klart at Hydro og Snøheia Industrikraft har vel lansert at de før eller senere vil utfordre kommunen som nå planmyndighet på om de skal starte i første prosess med å utgreie vindkraft, og det er jo med da å si nei eller ja til konsekvensutgreiing. Og det ble den store valgkampsaken i Høyanger i fjor, både i sommeren og innover på ettersommeren inn mot valget, så var dette det store temaet. Og av 21 i kommunestyret så var det vel Arbeiderpartiet sine 8 og Høyre sine 2 som sa at de åpnet for en konsekvensutgreiing, og de 11 andre har sagt, eller gikk ofte til velgerne sine, at de ville stemme imot en konsekvensutgreiing. Og der står saken i dag. Så det er foreløpig ikke satt i gang, men det er det det diskuteres nå, en mulig konsekvensutredning. Ja, og jeg må jo ærlig innrømme at de siste månedene har vært rolige i forhold til kontakt om mot Hydro i forbindelse med dette prosjektet, og jeg vet at Hydro jobber med prosjektet i forhold til det å diskutere med grunneigere og få til grunneigereavtaler og sånne ting. Men enn så lenge nå, i alle fall as we speak, så er det ikke noe diskusjon eller noe som har kommet fram, så jeg kjenner til i alle fall. Du har tidligere sagt at hvis du ikke var ordfører, så hadde du kanskje sittet der med gul vest og demonstrert mot et sånt prosjekt. Hva tenker du er det beste argumentet mot prosjektet? Nei, altså det er klart, dette sa jeg jo på et folkemøte i Viksdalen i august i fjor, der salen var vel 95-5 med gule vester, skråstrek, sivilt antrekk. Og det handler jo litt om at en forstår jo veldig godt engasjementet imot, og jeg er jo heller ikke så sikker på at vindkraft som fenomen er det som står seg inn i det grønne skiftet, og kanskje om noen 10 år. Da kan det være helt andre energiformer, tror jeg, som er mer effektive enn vind. Men det er på mange måter, og det er kanskje det beste argumentet, i alle fall det jeg også har mot vindkraft. Men så er det da tilbake igjen til hverdagen, til dilemmaet vi står i 2024. Hydro har gjort store investeringer i Høyanger siste nå med både et resirkuleringsanlegg, og de kommer til å investere i et anlegg for grønn hydrogen, så kanskje kan da føre til at vi har en nær null utslipp på resirkuleringsanlegget til Hydro i Høyanger. Og det kan være i nærheten av en verdenssensasjon. Så Hydro viser at de satser i Høyanger, og så vil de satse mer. Og samfunnet vårt trenger en boost, og det trenger boost nå. Det er det store dilemmaet. Men er det noen områder i de fjellene som er helt uaktuelle for dere av naturhensyn? Ja, det er det helt sikkert, og vi kommer helt sikkert til å stille strenge krav til den konsekvensutgreiingen, og det er jo det som på mange måter jeg synes det er kanskje litt rart, at ikke en vil ha en konsekvensutgreiing, for det er ikke det samme som å si ja til vindkraft og å si ja til konsekvensutgreiing. Da får en del fakta på bordet. En får på bordet fakta rundt dyr og fugleliv, rundt støy, rundt iskast, rundt drikkevatten, og så videre og så videre. For det er vi som kan stille premissene til hva som skal undersøkes i en konsekvensutgreiing. Og det er vi som er arealmyndighet, og det er vi som bestemmer hva arealet vårt skal brukes til. Noe av arealet der vil være mer egnet enn andre, det er jo heller ikke tvil om, og det vil selvsagt også en sånn type konsekvensutgreiing, og igjen med da innspill fra berørte parter, synes. Så jeg kan ikke i dag si at det ene området er mer uaktuelt enn det andre, men det er sånn at det også er areal på fjellet i dag som ikke Hydro er ved ny femne om, og der andre aktører har utfordret oss på vindkraft. Så det store deler av Høyangerfjellet inn mot Sunnfjordgrensa som kan være aktuelle, mye mer enn 22-25 kvadratkilometerne som det nå er snakk om. Ja, da forstår jeg at det vil bli
mye å gjøre for deg fremover, og at det sikkert kommer til å bli mye diskusjon fremover. Dere må ha lykke til på alle kanter. Takk for deg. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Hei. Ja, vi startet med å spørre om det finnes noen akseptable vindkraftprosjekter, og de prosjekter som er på grått areal er vel kanskje de som er mest akseptable i alle fall. Men vi har også problemer knyttet til de som vi har fått høre. Og samtidig, som vi har sett med Høyanger, så er det en komplisert sak med mange ulike hensyn som står opp mot hverandre. Så for lokalpolitikere som skal gjøre vurderinger rundt vindkraft, blir det utrolig viktig å skaffe seg kunnskap om de ulike sidene fremover. Derfor må administrasjonen i den aktuelle kommunen sørge for at politikerne får et godt faktagrunnlag med argumenter for og mot, og pålitelig info om konsesjonsprosesser, kraftbehov og ikke minst natur. Da blir det lettere for politikerne å fatte beslutninger. Vi vil legge frem 5 anbefalinger på nettsiden vår i tilknytning til dette webinaret, og du finner også mer info på klimastiftelsen.no. Takk for nå.